Steinar, jeg skulle på et sykkingskap. Jeg skulle fikse litt på noen kontakter i veggen. Du kunne ikke tenkt deg å sitte på det. Ja, ok. Jo, det er klart jeg kan det. Kan ta det i helgen, kanskje? Ja, men Steinar, du trenger ikke gjøre det da. Ja, men vi trenger jo kjappe penger. Men Steinar, André da? Ja, men Steinar, jeg skal jo betale deg plenty for arbeidet. Men da får ikke staten pengene. Hva med alle barnehagene? Hva med alle skolene? Og sykehusene? Er ikke du VK2-elev da? Jo, ja, det er det. Du kunne ikke tenke deg å være med å jobbe litt? Det er ganske straffbart, sier de på skolen, og jeg tør ikke, jeg kan ikke, sa de. Ingen som finner ut det, vet du. Jo, du vet aldri. Tenk hvis huset brenner ned, og så da får jeg alle problemene på meg. Ja, får jeg ta deg alene da? Du vet, du trenger ikke gjøre det senere. Ja, men jeg må jo gjøre det, for å oppnå respekt hos faren din! Let that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary on the ball tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my babe shit. Act like you can't tell who made this. New gospel, homie, take six. And take this, haters. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much longer. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I don't know if you got a man or not. If you made plans or not. If God put me in your plans or not. I'm tripping, this drink got me saying a lot. But I know that God put you in front of me. So how the hell could you front on me? It's a thousand yous, it's only one of me. I'm tripping, I'm caught up in the moment, right? Cause it's Louis Vuitton dine night. So we gon' do everything the kind like. Heard they do anything for a Klondike. Well, I'll do anything for a Blondike. And she'll do anything for the limelight. And we'll do anything when the time's right. Baby, you're making it That don't kill me. Can only make me stronger. I need you to hurry up now. Cause I can't wait much longer. I know I got to be right now. Hei, Klompen! Oi, har du trent? Ja, jeg trener jo slik at kroppen ikke skal forfalle. Hallo, Odd Hansen. Ja, det er Billie, spør jeg. Jeg har en inside-informasjon som jeg vil gjerne dele med deg. Om Steinar og André Olsen. Hva er for det for noe da? Hvis jeg skal fortelle dette, så vil jeg gjerne ha en lærekontrakt. En lærling. Her i bedriften. Er du sikker på at dette her er bra informasjon for meg? Ja, det er veldig viktig. Det er ulovlig. For det sier det rett ut. Ok, da kan du skrive noe her. Hvor? Der. Der? Ja, min kjærlig. Han
denna André Olsen har alltså jobbat svart hos svigerfaren sin. Och det här kan du skriva under på? Ja, ja, det är sant. Han fick mig till att jobba med honom och ja, han jobbar svart. Det här måste vi ta tag i med en gång. Ja. Tack för att du har sagt ifrån, ha det bra. Du har en lärarpass hos oss. That's how long I've been on ya. I need you right now. Ja, det är Steinar André Olsen. Ditt slemdrian! Ja, men Steinar, vad ska du göra nu? Jag har sökt lärarstilling på Karmøy. Never say never. Never. Smart alltså, alla!